Shut up! Och så bromsar vi. Hela vägen då! Åh oh, nej då. Och absolut inte du.
Ja. Neste gang så det lettere å spille på den siden, selv om du... Oppfølging er godt det ikke er stilkarakterer alltid. Ja. Flaksa. Ta litt flaksa. Ja! Jeg vil tidligere at du slenger meg leppa at du skal ikke spille vannkjønn der vi er.
Det er ikke trevatt her, men det må vi se. Du skal ikke spille vannet når vi her. Ja, det er minste vi har ledet med på de kampene vi har tapt det her, så det det her ikke avgjort. Det må jo gå i, det var et flott slag. Tjuhu! Vi la oss opp i der, men. Far inn! Vi la oss opp i der, minst flott ut. Ja, han var tål midt på koppen der, altså. Da her. Ja, det var det da. Er det noe i det? Det balla på seg litt her på flutten. Jeg vet ikke om det var det. Kom igjen da. Nei! Bra! Ja, det var klart. Nå er spiken til meg. Ja, det var ikke så mye bedre den der enn spiken til Kjell på. Det blir det dårlig gjort. Det ble 15-15 og da ble det veldig langt ned, og da kom han veldig langt over, og da ble det langt ned på skrå. Ja, det ble langt ned. Det ble tidligere på skrå, ja. Da får du litt av banen ut, og da får du noen tidligere langt. Bra, Grete! Yippie! Bra, Magne! Bra, Magne! Ha ha ha!
så langt ifra kopp. Du har fornøs. Yippie! Ja, Magna! I form, men. Jeg grunnen litt fornøyd med meg selv. Det bare siden jeg har fått de to, da. Men det greit. Og drøst med to, men likevel. Så det går veldig bra? Ja, det gjør. Ja. Visste du det var sikkert? Herlig, Bjørn Olav. Bra. Der. Dere begynner på 10. Dere begynner på 10. Ja. Total. Ja.
Herlig, Bjørn Olav. Kjempeslag. Nice.
Thank you.
greit, du skal høyt opp, men ikke der. Yes, vi har gjort. Å, nydelig!
tok en. Ja, Erik. Nei, det ikke bra. Jo. Tar to. Thank you.
Hjelva en på mange. La mange. Ja, jo.